Kjære brødre og søstre i Kristus. Fasten har ett mål. Det er ikke at vi skal leve asketisk i 40 dager. Det er heller ikke at vi skal skrifte, gå oftere i messen, bruke mer tid til bønn og bibellesning, gi mer til de fattige. Dette er midlene som gjør oss godt, som vil gjøre oss til bedre medmennesker, og som fremfor alt vil bringe oss nærmere Gud. Målet er at vi skal feire påske. Vi skal møte den oppstandende Kristus, ham som Faderen oppvakte fra de døde. Påsken er ikke en historisk fest. Det er den også. Men den har ikke for oss først og fremst med noe som skjedde for 2000 år siden å gjøre. Påsken er vår fremtid. Herren kaller oss til evig liv. Han er oppstandelsen og livet, vår oppstandelse og vårt liv. Fastetiden er en velsignelse i seg selv. I evangelietekstene følger vi Jesus på veien til Jerusalem. Han betror disiplene alt som skal skje der. De reagerer med undring og frykt, men de fortsetter å lytte. De følger ham trofast. Jeg anbefaler dere varmt å gå i messen så ofte dere kan i fasten for å lytte til Herrens stemme sammen med hans andre disipler. Jeg innser at det er få av dere som har anledning til å gå i messen hver dag, men dere kan følge lesningene dag for dag. Pave Frans har som få andre sett og tatt til seg menneskenes nød. Jeg oppfordrer dere til å lese hans faste budskap. Han hjelper oss til å gjennomskue vår egen svakhet for fristelser og våre selviske motiver. Ondskap og forfengelighet er realiteter som ødelegger talløse menneskers liv. Disse krefter gjør kjærligheten kald i oss, skriver han, og henviser til evangeliet. Helt konkret nevner han noe av det som de kalde hjerter forårsaker. Jorden og havet forgiftes, flyktninger drukner på vei til det de håpet skulle bli et nytt og mer menneskeverdig liv. Fasten vekker oss, den gjør oss mer vare for Gud og vår neste. Den gjenoppvekker vår vilje til å adlyde Gud, den eneste som kan stille vår sult, skriver han til oss. Jeg oppfordrer først og fremst kirkens medlemmer til å begi seg ut på fastetidens vandring med entusiasme, hjulpet av almissegivning, faste og bønn. I mange hjerter kan det iblant synes som om kjærligheten slukner, men aldri i Guds hjerte. Han gir oss alltid nye anledninger til å begynne å elske igjen, skriver pave Frans. Jeg slutter meg til vår hellige fars oppfordring. Og jeg ønsker dere en velsignet fastetid.